sono? Anita, du skulle kjøpt deg sykkel med selvstarter, vet du. Men Joakim brukte den sist, skjønner du. Akkurat, ja. Har du dratt ut sjokk? Han vil ikke starte før han har blitt kjørt smellen. Han må kikke. Yeah.
startproblemer. Og så har jeg fått en barnål på innsiden av trærne her. Jeg er sikker på det her. Og Lita er jo helsearbeider, så hun kan jo kanskje fjerne på meg etterpå. Thank you.
står en liten pil et eller annet sted. Ja, det står en pil akkurat foran Kristoffer der. Ja. Foran, gå 2 meter til! Jeg så mest på selve sporet, eller altså veien på en måte svingte så mye den veien, og så... Ja! Så jeg plutselig at du stod på denne, så jeg tenkte at den veien gikk jo langt, så langt hvor takk du kjørt, tenkte jeg. Nei. Så så jeg den der oransje da, når jeg stoppet. Men om dette er riktig, det vet jeg ikke, men noe av dette kjenner jeg igjen. Og mye av dette er at du skal inn, ut på den veien, og så inn igjen, og så ut på veien, og så inn igjen, og så... Ja, men de kan ha lagt inn noen sånne forandringer. Ja, ja, ja. Ta en stiftemaskin og stift fast det magebiltet på Anita. Ja, den borger opp, den blir dårlig. Ja. Hadde det vært litt annet tak i, vet du, så hadde hun jo sydd et nytt, vet du. Hadde heklet en sånn der borrelås hun. Det er bare å sprette opp noen kråkeboller, da. Ja. Munter du med. Er du klar? Ja. Klar? Ja. Ikke trykke på starter. Sitter helt i ro.
de steinene til bakken jeg snakket om. Ja, ja. Og så er det, det neste er litt mer stein da. Ok. Men det er ikke verre enn dette her liksom. Nei, ok. Ja, men det får gå. Ja, du får stramme magebeltet, Anita. Jeg må det. Ja. Du får holde inn magen da. Ja, ja, ja. Enda et tegn til at den er litt stor, vet du. Ja, jeg vil ikke si det da, men... Jeg driver meg om hva de andre sier, jeg synes du er pen, Anita. Jeg har ikke med deg, da. Spent jeg på om vi får besøk av Sintenissen i dag. Dette er sånn terreng han ofte dukker opp i. Det er bare å ha gass! Ja. Jeg fikk en gass, da. Jeg er litt spent på om vi treffer Sintenissen i dag. Gjør dere ikke det? For dette er sånn terreng han kan komme i, vet du. Ja, men vi tok ikke med han i dag. Nei, han var ikke med i dag, nei. Men Joakim var sikkert ikke kjønn. Han har tatt ungdomsbanen, han vet eller noe sånt nå. Han har rotet seg bort. Han sitter bort i depo, han sikkert. Ja, det er hans dumhet. Han kunne ha stoppet da, inn i skyggen der. Ja, det spiller ingen rolle da. Han får være med på neste runde. Vi finner han. Men dette her er litt artig, så det er god trening da. Ja, det er nok det. Og så er det, en bakke som er ikke fullt så mye stein som, eller så høye stein, men den er bakke da. Åja, ganske. Men da er det bare å ha vekten bakpå og god gass og...
tror den går en sløyfe rundt så opp igjen her. Jeg tror vi kommer opp igjen der. Ja, for det ser gammel ut i markene. Ja da, men jeg mener den går opp der, altså ned en sånn steinete bakke, og så opp igjen en steinete bakke her. Ja, og så kommer den inn på det. Og så går vi tilbake en sånn, ja. Løypa går ned her, ja, så opp igjen der oppe. Vi kommer tilbake dit. Ja. Kom igjen. For det var fryktelig dårlig merke da. Ja. Ikke for meg som bruker øynene.
Anita? Klarte ikke Trond å kjøre opp sin egen sykkel, så du måtte ta den? Ja, det er den steinbakken jeg snakket om. Men den er jo ikke egentlig vanskelig hvis du bare har fart eller sig. Litt vanskelig i susen en gammel mor at det var da, men, jo, men første gangen er vel verst. Nå la jeg meg ganske ut til høyre, men jeg mener det er lettere å kjøre til venstre, mener jeg husker sist gang. Ja, ikke der dere kjørte? Så lettere ut der. Og så er det litt psykisk sikkert, for dette den dritten her sitter ikke, da datt jeg på magen. Ja, for den hadde jo beskyttet magen din jævlig godt da. Nei, men det er så typisk. Ja, det kanskje den ikke sitter fordi du bommer på. Nei, da det er det rundt heller da. Nei. Da går det ikke rundt heller da. Det er så mye som er over. Ja, men bommeren, jeg kan jo ta den rundt tre der, det sitter jo ikke noe bedre av det. Jo, men du skulle jo. Jo mer han som nei, får lov til å bytte. Jeg tror den borrelåsen er draka. Men du skulle jo heklet ny, du vet du. Skulle jeg gjort det. Sånn, ja. Jeg har sagt, jeg bare får tak i ny. Ja, det er som med støvla vel? Det er som med støvla, skal settes på med skots. Men du skjønner, jeg glemmer det. Jeg går ikke å tenke på det til vanlig. Du, nå må du gi deg. Jeg sa at Star Motor hadde utsag. Å ja, da skulle du nytte å kjøpe støvler. Ja. Er du sånn ute i det Bjørn la på telefonen, så har du glemt det da. Bjørn, det har jeg snakket med Bjørn? Nei. Bjørn, hvem? Oi. Ja. Men jeg er litt skuffet over my best friend da. Ja, han vet sikkert ikke hvor han er. Nei, jeg håper han vet at han er i Norge da. Ja, det er ikke langt over til Sverige, så kanskje han står i Torsby. Det er sånn svenske skog. Med den merkingen her, så er det ikke godt å vite hvor man er. Nei. Du kan jo... Da må jeg kjøre til nede, du sto pila nedover. Hvor da? Den pila der. Det er der. Ja, men... Jo, men sist gang jeg var her, så kjørte vi opp og fikk med oss denne bakken her, og den er litt synd at ikke du får med den da. Ja. Men det som er da, ja, det var... hvis den pila egentlig er ment for oss, som står her, ja. Da burde den vært på andre siden av den der stolpa. Ja da. Jeg hadde trodd at det hjalp en annen. Nei, men det er vel alternativer da. Ja. Og for, ikke sant, det er for, sånn som kan du si, Joakim, han er barnebanen. Ja. Og vi liksom litt proffe, vi tar liksom det vanskeligste. Håper ikke ja, han får med seg det på videoen. Han gidder ikke å se på den han, altså. Men det er vel det at du kan ta med den ja. Hvis du vil, eller så kan du kjøre ja, der. Det er sikkert flere... Men den er litt morsom, den banen der da. Det er akkurat den bakken her. Men det er sikkert derfor det står litt piler. Ja. Ja, det er nok det, selvsagt. Ellers er det kanskje at den har flyttet litt på banen, og så glemmer de å ta med piler. Og... Ja, helt sikkert. Men vi må kjøre på litt, Anita, for sykkelen min begynner å bli varm. Ja. Men nå har vi kjørt en fjerdedel av banen, Anita. Nå er det bare 15 kilometer til.
skal jo crossbanen er nede på her, vet du. Vi kommer ganske til den. Der, ja. Da kjører vi ned her, da, så kommer vi opp igjen her, så vi går på akkurat på nordsiden av crossbanen. Det står pil opp der, men det ser ut som de fleste har kjørt ned her da. Ja. Vi kjører ned der, så kommer vi vel opp igjen, tenker jeg. Ja. Det er folkeopplevet på crossbanen. Hæ? Ja. Ja, det er crossbanen. Mm. Den ser ganske stor ut da. Thank you.
Kjører den bort her, så er det ikke langt før jeg er borte i depo. Skal vi se om vi finner Joakim? Ja, vi kan gjøre det. Og skal vi heller ta en runde til, og så ta hele runden? Ja, kan for da kan jo oss gutta dra på litt, mener jeg. Ja, bare... Nå er det egentlig bare, og dette er veien vi kom inn, vet du. Ja, ja. Så nå er det egentlig bare å putre langs den med litt sånne sløyfer inn og ut. Ok, men dere kan jo bare kjøre da. Thank you.
Thank you.